eneste mellom haugianerne og det muslimske brorskap. Og hvem så den komme? Ikke jeg i utgangspunktet, det må jeg innrømme. Men her er det altså en slags forbindelse og noen likheter mellom Hans Nielsen Hauge og Hassan al-Banna. Vi gir ordet til professor Utvik. Vær så god. Ja, tusen takk for invitasjonen. Jeg har sunget i kirke før, men jeg har vel aldri snakket i kirke, så det er fint å debutere. Jeg tenkte jeg bare skulle starte med, jeg har ikke en åndelig opplevelse, men et lite sånn inspirert øyeblikk som er på en måte utgangspunkt for dette her. Det var i Kairo i 1991. Da var jeg for første gang på besøk i hovedkvarteret til det muslimske brorskap. Jeg kom inn der, møtte noen folk. Det var mye som var eksotisk. Det var naturligvis ingen bilder, men koranskrift på veggen, korankalligrafi på veggene. Folk gikk, de fleste varierte, men noen gikk i sånne sidekjortler som egyptere gjerne tradisjonelt går i. Mye var i det hele tatt eksotisk. Jeg hadde noen samtaler der, og så gikk jeg derfra. Og så tenkte jeg, men det var da et eller annet som var noe veldig kjent ved dette her. Og så, det var da jeg hadde det der øyeblikket, og jeg tenkte at, ja, men dette er jo bedehuset, det er jo indre misjonen. Og når jeg vokste opp på Sør-Vestlandet for så mange ti år siden som meg, så selv om hverken bedehuset eller indre misjonen var min hjemmearena, så kunne jeg ikke vokse opp der på den tiden uten på en måte å få disse miljøene under huden. Så det var noe veldig gjenkjennbart i hele atmosfæren, måten disse folkene nesten bevegde seg på, oppførte seg på og snakket på. Så jeg skal forsøke å si litt om disse sammenhengene, og når jeg gjør det, så betyr det at for det første at jeg belyser nå på denne tida jeg har her, ikke de store forskjellene som naturligvis er, men likhet, en del sånne likhetstrekk som jeg mener også er ganske vesentlige. Og for det andre så snakker jeg på en måte, og da snakker jeg i begge tilfeller, altså enten Hauge og hans bevegelse og det som følte etter, og det muslimske brorskap, jeg snakker om medaljens forside. Medaljens forside var navnet på en bok som forfatteren Dag Solstad i sin tid ga ut. Han skrev Aker-konsernets historie. Og som god kommunist, som da skrev egentlig ganske positivt om et kapitalistisk foretak, så sa han at, ja, men jeg har skrevet medaljens forside i denne boka. Men det å skjønne medaljens forside er også veldig viktig. Alle medaljer har en bakside, men uten å kjenne forsiden, så er det vanskelig å sette baksiden også i en kontekst, og det er vanskelig å skjønne hva helheten i fenomenet er for noe. Så bare det sagt innledningsvis. Hvis du da tar neste der, ja. Bare minne om at jeg tror at når folk reagerer på sammenlignet med det muslimske brorskap og haugianene, så er det kanskje fordi man har et bestemt, ganske negativt bilde av det muslimske brorskap. Men jeg kan minne om at begge disse bevegelsene har i stor grad blitt sett på med ublige øyne fra øvrighet og elite. For haugianene gjaldt det jo definitivt, som vi allerede har hørt i den første fasen. Første sitatet her, som jeg har stjålet fra den utmerket boka til Dag Kullerud, som var her i stad, det som redaktøren i Trondheimske Tidene skrev i 1799 om haugianerne. Disse på sjelen så vannføre mennesker er opplysningens farligste fiender. Det er derfor å håpe at disse hellige landstrykere med alvorlige midler stanses i deres fremferd og transporteres som virkelige løsgjengere til tukthuset. Jeg tok med et annet lite sitat her fra fem år senere, 1804, hvor biskopen i Kristiansand, dette har oppdaget, det har kommet frem også nylig, det viser seg at jeg er ikke den første
som drar sammenligninger mellom haugianerne og bevegelser i Midtøsten. For i 1804 så ble han da beskyldt for å spre fanatiske grunnsetninger i et forsøk på å etterligne Hin Muhammedaner Abdul Wahhab, som er da, hvis noen har hørt, lest litt om Saudi-Arabia, så har kanskje lest om wahhabisme, som er den strenge, puritanske, kanskje fundamentalistiske retningen som har ligget til grunn for religionsforståelsen i Saudi-Arabia. Så her er da en annen farlig folkeforfører, Hassan al-Banna. Noen ord først om Hassan al-Banna. Han var født i, det er vel så liten skrift at dere ikke sa, han født i 1906 i en liten, en småby nord i Egypt. Vokste opp i som beskjedende, ikke veldig fattigdom, men i beskjedende kår. Faren levde av å reparere klokker, men han var også en belest og en lærd mann, og han fungerte som bønneutroper, muezzin, i den lokale moskeen, og var høyt respektert for sin lærdom. Men og Hassan al-Banna fikk da liksom gå i lære hos faren, samtidig som han også lærte å reparere klokker. Så han var på en måte en mann av liksom Hauge, en mann av almuen, får vi si, men av den opplyste almuen. Selv så ble han, fikk han da, dette var jo en annen tid, han fikk utdannelse og ble lærer, altså det, ja, folkeskolelærer, som vi ville si i min barndom. Bare en bemerkning der forresten, hvis jeg ser bilder av han der, så ser kanskje det litt eksotisk ut, og det er vel særlig den der greia på hodet som gjør det. En fes eller en tarbos, som de sier i Egypt. Men for den som i samtida til Hassan al-Banna så dette bildet, så oser det modernitet. For akkurat den klesdrakten, det var sånn gikk de som hadde en moderne utdanning. Han har da ikke nettopp en sånn kjortel, en galabia, han har jakke og skjorte og slips. Og det som han har på hodet også den gang, var modernitetsbildet. Det var innført av myndighetene som for å erstatte turbanen, som de liksom eldre, geistlige, og de lærde av, eller ledende folk i en tidligere generasjon hadde gått med. Det eneste som minner om religion, religiøsitet her, er skjegget, som nok har forbindelse med at man mener at profeten Mohammed hadde skjegg. Denne Hassan al-Banna, han grunnla da i 1928 samfunnet av muslimske brødre, Jama'at al-Ikhwan al-Muslimin, som blir den første moderne massebevegelsen i Egypt og egentlig i Midtøsten i det hele tatt. Og allerede der er det en parallell til Hauge. Mange vil mene at den bevegelsen Hauge skapte nettopp er den første moderne massebevegelsen i Norge. Han ble fordømt som en mørkemann, og muslimbrødrene ble fordømt som terrorister, og de har Hassan al-Banna ble arrestert flere ganger, og til slutt så ble han drept av en politiagent i 1949, etter at brorskapet var blitt arrestert året før. Så det er noen paralleller også mer brutalt i det egyptiske tilfellet, men som vi nettopp hørte, så satte Hauge, fikk jo knekt sin fysiske helse, i hvert fall gjennom mange år på festningen. Og så skulle jeg si en ting. Ja, for brorskapet er for øvrig dette noe som fortsetter denne forfølgelsen. Også etter al-Bannas død i 1949, så har de vært gjennom flere perioder med veldig hard undertrykkelse. Og noen veldig korte perioder hvor de har kunnet operere fritt, men fra 1954 til 1970 var undertrykkelsen nærmest total, og de satt i fangeleire eller var i eksil, og det samme er tilfellet nå, etter militærkuppet i Egypt i 2013. Da kan vi ta neste. Og derfor da begynner å snakke nettopp om denne medaljens forside da, og det som er felles for
Går det bra nå, eller? Ja. Det som jeg oppfatter som felles for disse bevegelsene. Og det første der dette som jeg har skrevet, altså inderliggjøring av troen, og at de har trekk av mystisisme som vi hørte om litt tidligere her. I begge tilfeller, får jeg vel si, så var dette tider med gjæring og uro, i hvert fall hos disse innstifterne, disse bevegelsene, så var det også en religiøs og intellektuell, for hans skyld, uro, og for dem så kom så å si svaret i en sånn nærhet til Gud, og det ble et ideal for dem også at for disse bevegelsene de skapte å søke nærhet til Gud, en inderliggjøring av religion, at man nærmest skulle la seg fylles helt av Gud og gi seg over til Gud. Dette kom også i opposisjonen, dette skjedde også delvis i opposisjonen til de geistlige hos Hauge, mot det han oppfattet som prestenes veldig sånn tørre, livløse prediken, og det samme hos Hassan al-Banna, at den offisielle religionen, sånn som den ble så å si forrettet av det som på islam har jo ikke noe egentlig presteskap, men ulama, de lærde, men de som da, det er en egen geistlig klasse med en egen klesdrakt, og de som da regjerer så å si i moskeene og prediker religionen, at den religionen de sto for var stivnet i tomme formularer og ritualer, og ikke grep folks liv, ikke snakket til folks liv. Hauge vet vi hadde sin opplevelse som vi har hørt om. Med Hassan al-Banna så kjenner ikke jeg til noe sånn eksplisitt en opplevelse, men han var fra veldig unge dager en aktiv sufi, altså medlem av et sånt mystisk brorskap som Safet Bektovic snakker om. Ok, så man skulle da la seg fylle helt av Gud. Men ut av dette, eller dette gudefylte mennesket, hadde da også et ansvar, det å la seg fylle av Gud. Det skulle ikke resultere i at man satt i stille kontemplasjon av holdt jeg på å si, universets orden og Guds storhet og kjærlighet, men det skapte et ansvar på den enkelte til aktivt å bruke livet sitt til å så å si styrke Guds rike, og til da å fremme det gode, fremme troen, men også, som vi kommer litt mer inn på etter hvert her, fremme det gode i samfunnet generelt. Og med et litt anakronistisk uttrykk som jeg har sagt, for det var veldig viktig, religionen var ikke en hobby, religionen var ikke en fritidssyssel. Det å være en sann troende var å vie sitt liv fullt ut til virksomhet for det gode. Hvis vi tar neste, ja. Der, ja. Og gjennom dette, på en måte, gjennom at man skulle fylle, så å si, at la individene fylle seg med Gud, vie seg til Gud, så skapte man også at man tok religionen hjem til folket, altså man skapte et eierskap til religionen, til troen, hos vanlige folk som ikke tilhørte de prestene eller de opplyste elitene, og ga dem så å si et mer selvstendig ståsted. Helt sentralt i dette står lesningen. Den sanne troende skulle lese og opplyse seg selv. Naturligvis Bibelen i det ene tilfellet, Koranen i det andre, men som vi var inne på med Hauge, at han, og det samme gjelder for Hassan al-Banna, at man tidlig begynte å spre sine egne skrifter. Hassan al-Bannas taler ble skrevet ned av hans disipler og spredt i masseopplag, og var gjenstand for da studier og lesning og diskusjon i de ulike menighetene eller sirklene som var tilknyttet av disse bevegelsene. I det egyptiske tilfellet, i motsetning til, altså selv om dette var 150 år senere, så var, i motsetning til Norge på Hauges tid, så var Egypt på al-Bannas tid, og er i en viss grad fortsatt, preget av stor analfabetisme.
Sånn at det en viktig ting som virksomhet som brorskapet tidlig startet med var alfabetisering, altså lære folk å lese og skrive. Men lesningen stod helt sentralt. Og igjen så sprang det ut, altså jeg ser at man henter liksom eierskapet hjem til folket, og da også den tanken at det blir et sentralt tanke at den troende kan ikke overrate religionen til de geistlige, som det kanskje hadde vært mer vanlig, en mer vanlig oppfatning før hos folk. Dette betyr også at tolkningsmonopolet brytes, altså prestenes monopol, eller ulama, de lærde i den islamske tradisjonen, deres monopol på å være de som liksom har innsikt i de hellige skrifter og kan fortolke dem, brytes noen ganger blir det eksplisitt utfordret, men ikke alltid, men definitivt de facto, altså gjennom at man satte faktisk i gang folk selv med å lese, ok, du kan lese, i Egypt så lærte man noen opp til å lese, da må du lese skriften, altså de hellige skriftene direkte selv, og lese disse bevegelsenes fortolkninger. Det med et lite innskudd, jeg sa at jeg snakket om medaljens forside, medaljens bakside i mange tilfeller, var jo gjerne at man kunne være at man satte opp, ok, du kan lese dette og dette og dette, disse skriftene, men ikke disse. Altså, så det var jo ikke, man skal ikke romantisere det for mye, men det førte til en eksplosjon i folks lesninger, og det betydde at folk som ikke hadde den formelle teologiske utdannelsen begynte å utlegge og aktivt, offensivt hevde sin egen fortolkning av skriftene, enten det nå var Bibelen eller Koranen. Og så skapes det da gjennom dette også et nytt religiøst lederskap ved at folk som Hans Nielsen Hauge, folk som Hassan al-Banna og mange, mange, mange andre fikk lederposisjoner. Med Hans Nielsen Hauge så hører vi at kvinner fikk lederposisjoner. Det egyptiske samfunnet, selv igjennom det var, altså, eller i det egyptiske tilfellet, skjer det ikke. Men det vokser fram parallelt med brorskapet, en mindre, riktig nok, bevegelse av muslimske søstre, men det er da på typisk vis for den religionen, i hvert fall i den tida, segregert. Men det er en sånn alliert bevegelse av muslimske søster, men for all del, i all hovedsak, forblir dette en patriarkalsk bevegelse da. Så dette som skjer på en måte i det religiøse får også følge ut over det religiøse. Fordi, kan man si, denne tanken om å fremme det gode, ikke, og det gjelder i begge tilfeller, veldig, veldig raskt i bevegelsens historie, så begynner det å handle om mer enn bare å preike folk for tro, altså styrke troen hos folk og kunnskapen om troen. Disse grupper, for det første så skaper man jo en organisasjon gjennom, for så vidt bygd rundt trosforkynnelsen, og bygd rundt lesningen og spredelsen av skrifter, så bygger man en organisasjon. Og sånn sett kan man si at disse bevegelsene er helt avgjørende og viktige tidlige eksempler på framvoksen av sivile samfunn i de respektive samfunnene og tidene de var aktive i. Og dette, da skaper man strukturer i samfunnet utenfor de etablerte elitene, som veldig raskt begynner å interessere seg også for å engasjere seg i andre spørsmål. Å fremme det gode er også å fremme folks, hva skal man si, folks velferd på en måte, og liksom bare, det varierer i hvilken grad dette blir direkte politisert, varierer jo, i Norge får vi vel ikke en ren politisering av kristenfolket før Kristelig Folkeparti, som kommer mye, mye senere, som naturligvis har noen slags røtter de også til haugianerne. Men det er noen få haugianere allerede på Eidsvoll, og etter hvert utover i århundre så blir jo folk fra haugebevegelsen viktige inn på Stortinget også. Og de er viktige enn senere, den vestlandske vekkelse som kommer ja, 50-60 år senere, blir veldig viktig grunnlag for dannelsen av partiet Venstre. Så det er
Men disse haugianerne, disse organiserte strukturene blir kjempeviktige i framveksten av en bred politisk deltakelse også i Norge. I det egyptiske tilfellet så blir brorskapet nok tidligere direkte politisk engasjert, delvis drevet fram av uavhengighetsbevegelsen i forhold til britene, som jo har kolonisert Egypt. Men av forskjellige grunner, og på grunn av konflikten deres med myndighetene, så er det først på 1980-tallet at de begynner regulært kunne stille til valgene, så snart de får den muligheten, så gjør de det. Men politikk er nå en ting. De begynner også, disse bevegelsene i det egyptiske tilfellet, veldig tidlig engasjere seg i sosialt arbeid. Dansen er altså tiltak for foreldreløse barn, for altså direkte fattighjelp, alfabetisering, som jeg sa, i et samfunn hvor folk ikke kunne lese og skrive, helsetilbud til etter hvert som medlemmer av det muslimske brorskapet fikk utdanning, så lagde de sånn helseklinikker og tilbud til folk. De bygde utdanningsinstitusjoner. Så langt jeg har klart å lese meg til, så ser de ikke det i samme omfang i den tidlige fasen av Hauge-bevegelsen, men senere, jeg nevnte så vidt den vestlandske vekkelse til Lars Oftedal, og da er jo som veldedighetsarbeid og oppbygging av ulike institusjoner for sosial omsorg helt sentralt. Skal vi se om jeg ser klar over. Nei. Det er en for lang. Der, ja. Og så er det også den økonomiske virksomheten som er en slående likhet i begge tilfellene. Det er vel i Bibelen et sted man får fram, det er hentet fra dette uttrykket, at man skulle forvalte sitt pund, den gode tjeneren. Og det er definitivt sentralt i begge bevegelsene. Jeg tok med et bilde fra en spillefilm om Hans Nilsen Hauge, hvor det er en skuespiller som er Hauge, vet ikke om du ser det, men poenget er at han står der og strikker, som man sa, man da, det sies at Hauge gjorde når han var på sine vandringer, for ikke noe tid skulle kastes bort til unyttige formål. Tiden skal brukes til nyttig virksomhet. Og begge til vi vet om Hauge, går ut fra mer kjent enn Albana i denne salen, men altså Hauges utrettelige virksomhet for å starte industrivirksomhet og nye metoder i landbruket rundt i hele Norge, altså han og hans bevegelse. Men det samme skjer i Egypt, og det er fra tidligere, og dette ble grunnlagt i 1928, og på 30-tallet, så begynner de å, og det er helt klart at det er en del av etoset til bevegelsen, helt fra begynnelsen, at man skal, det er en god ting å starte virksomhet, handel, ting som kan få, så å si, jorda og økonomien til å blomstre. Det er noe som behager Gud, så å si, at man gjør, fordi det fremmer gode livsbetingelser, og det betyr at mennesker da gjør seg nytte av denne jorda vi har satt til å forvalte. Og på så mange muslimbrødre, at de er som haugianerne i sin tid, de er aktive økonomiske entreprenører, starter små foretak, som i dette tilfellet, men også store foretak. Og i det første 10-15 året hvor det muslimske brorskapet var en lovlig bevegelse, så fantes det også sånne ting som fabrikker som heter, som offisielle navn var muslimbrødrenes spinne- og vevefabrikk, for eksempel, og det samme innenfor mange bransjer. Så det var noe de la stor vekt på og satte høyt. For øvrig da muslimbrødrene lagde sitt første politiske program på 40-tallet, så var et av punktene øyeblikkelig industrialisering av Egypt. Nå skal jeg egentlig runde av og bare oppsummere
lite grann, altså fordi her for i det bildet jeg har dannet med av dette her, så dette jo fromhetsbevegelse, definitivt, og som legger et stort, som vil vekke individene fra å være, så å si, vanekristne eller vanemuslimer til å la seg fylle av Gud og være aktive for religionens sak. Men i begge tilfeller er det knyttet også til modernitet eller modernisering, om man vil, på så mange plan. Enten det gjelder å fremme, i bunnen av det ligger på en måte at de er også, gjennom disse bevegelsene så skapes det ansvarlige individer. Ikke nødvendigvis individualisme, for dette er jo sterke kollektive bevegelser, men det legger det enkelte individ. Du kan ikke henvise til presten eller imamen i moskéen eller noe sånt når det gjelder å fremme det gode sak. Du skal gjøre det. Og det skapes ansvarlige individer i den forstand. Og så er det skapes, de bidrar veldig sterkt til å skape en lesende allmue, til å utbre leseferdigheter, til bred deltakelse, til sosialt arbeid og til økonomisk utvikling. Og så hvis jeg har litt grann tid igjen, så kan man jo si det er en mye lengre diskusjon, men i effekt, det har noen andre effekter også på sikt. Blant annet vil jeg si at det bidrar til pluralisering, og det er, som jeg antydde, ikke fordi disse bevegelsene i utgangspunktet er veldig opptatt av at nei, vi har bare en versjon av sannheten. Tvert imot så var de nok så opptatt av at de hadde en viktig sannhet å formidle, men sånn historisk sett, og jeg er nå utdannet historiker en gang i tiden, historisk sett så bidrar det til å bryte det tolkningsmonopolet, som jeg sa, til å bre ut i mengder, til at veldig mange folk begynte å lese selv og gjøre seg opp en mening selv om hva man skulle lese ut av de guddommelige skriftene, og etter hvert av mange andre spørsmål også. Og så får du etter hvert splittelser i disse bevegelsene. Du får konkurrerende varianter av disse ting. I et litt lengre historisk perspektiv bidrar det til en pluralisering, og kanskje også da til en sekularisering, fordi det i den forstand at det fjerner dette sånn opphøyde, det finnes en opphøyd sannhet som vanlige folk ikke får tak i. Nå blir sannheten pluralisert, og ja, man kan diskutere om det også bidrar til sekularisering etter hvert. Men det sier takk for meg.